Sånn, i dag skal jeg vise dere et par produkter som jeg bestilte fra make-up-merker. Jeg har ikke hatt noe fra make-up-merker før. Ikke en eneste ting, tror jeg faktisk. Jeg fant nettsiden, og jeg fant veldig mye spennende ting, og det var veldig mye som var på tilbud. Så jeg bestilte en del ting, og jeg fikk nettopp pakken. Alt sammen kom først i en plastpose, og så opp i en sånn her papir. Ok, så jeg skal først vise det som jeg synes er veldig spennende, og det som på en måte fikk meg til å først bestille noe fra nettsiden deres. Og det er Face Cream Contour Palette i fargen Light. Jeg har ikke åpnet den da, så det kan vi gjøre. 4 forskjellige farger som du skal bruke til å konturere. Altså, jeg tror dette kan bli veldig spennende. Jeg gleder meg veldig til å teste dette. Jeg betalte forresten 99 kroner for dette, og jeg synes det var en veldig grei pris i forhold til produkter du får, og jeg tror det var tilbud. Jeg tror den egentlig koster 199. Det neste jeg kjøpte, det var en pakke med 3 Mattifying Pore Perfection Face Primere. Og jeg leste på omtalene om disse, og det var veldig mange positive tilbakemeldinger. Alle sa at den var veldig bra, og den fikk sånn 5 stjerner på nesten alle som hadde skrevet noe om den. Jeg kjøpte 3 stykker, fordi det var en pakke for 99 kroner, tror jeg. Og så tror jeg, en alene kostet 69, og så var det 99 for alle 3. Så det er jo en helt super pris i forhold til at de er kjempeliten også, så de kommer sikkert til å bli brukt opp veldig fort, kan jeg tenke meg. Så når jeg gikk på nettsiden, så sto det at dette pudderet skulle koste 29 kroner. Og jeg trodde jeg skulle få en sånn liten testbrikke med pudder. Men jeg fikk en full størrelse, og denne er i fargen Natural Medium, som jeg tror kommer til å passe veldig bra til meg. Og det er en Mineral Hydrating Loose Flawless Foundation. I hvert fall, denne koster 29 kroner, og uansett om den er god eller dårlig, så er den i hvert fall verdt det. Jeg føler ikke at jeg har betalt for mye for den i så fall. Og så kjøpte jeg noe for min olje til hud, som jeg har sett veldig mye i. Veldig mange YouTuberer i USA bruker Premium Oil Blotting Papers. Små papirer på en måte, som du bare skal ta på huden der du blir oljete i løpet av dagen, og så skal det på en måte bare fjerne oljen uten å ødelegge sminken din. Og jeg tror denne kostet 60 kroner eller noe sånt for 30 papir. Jeg håper disse funker veldig bra, fordi at jeg har hatt lyst til å prøve det sykt lenge. Jeg har bare ikke kommet så langt at jeg har kjøpt noe før nå. Det neste jeg kjøpte, det er en Makeup Mecca Massive 5 Extra Large Volume Mascara False Lashes Effect. Jeg tror denne mascaraen kostet 30 kroner, eller 50, jeg vet ikke. Den var billig i hvert fall. Og slik ser kosten ut, helt enkel. Og jeg håper denne funker veldig bra. Det er sånn, alle produktene er kjempebillige, men det var veldig gode omtaler om de. Jeg har veldig høye forventninger til disse produktene, egentlig. Det neste jeg kjøpte, det er noe jeg syntes var veldig interessant. Og det er en universal waterproof gel lip liner pensel. Som er en gjennomsiktig lip liner, på en måte. Om det gir mening. Og så skal den passe til sånn alle farger. Og jeg har aldri prøvd en lip liner før, faktisk. Så altså, jeg tenkte å prøve den med rød leppestift, for jeg føler rød leppestift er kjempevanskelig på mine lepper. Hver gang jeg tar det på, så tar jeg det alltid av etter sånn 5 minutter, fordi at jeg ikke er fornøyd med hvordan det ser ut. Og ja. Jeg håper denne kan hjelpe. Det siste jeg kjøpte, det er en Makeup Mecca The Brow Wow Pencil. Og jeg er ikke sikker på prisen på denne. Jeg tror det var bare sånn 30-40 kroner eller noe sånt. Og min Dip Brow Pomade fra Anastasia er veldig snart tom. Så på denne siden så er det en sånn trekantformet mørkebrun
farge som skaper øyenbrynene selvfølgelig. Og på den andre siden så er det en kost. Og i forhold til prisen så ser den kjempebra ut. Og fargen, jeg tror den kommer til å passe veldig bra til meg. Herregud, jeg er allerede veldig overrasket. Denne ligner sånn i formen på den nye Anastasia Brow... Jeg husker Definer, eller et eller annet sånt, tror jeg den heter. Det er alle produktene jeg har bestilt fra Makeup Mecca. Så det var alle produktene jeg bestilte fra Makeup Mecca. Jeg er hittil veldig fornøyd med resultatet. Jeg har jo ikke prøvd noen av produktene sånn ordentlig på meg enda, men det jeg har sett hittil har vært veldig positivt, så jeg håper og jeg tror disse produktene kommer til å være veldig bra. Om dere har prøvd noen av de selv, eller har prøvd noe annet fra Makeup Mecca som dere har lyst til å fortelle om, så kan dere gjerne gjøre det i kommentarfeltet nedenfor. Min egen kanal ligger linket i beskrivelsen under hvis dere ønsker å gå over til den, og så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det!